Da er vi på her med oppmuntring her, med Herrens herlighet. I dag er det den 2. februar, og vi skal snakke om oppbyggelige vaner. Og mitt navn er jo Daniel. Jeg er så glad for at du tar deg tid til å lytte til det her, til å se på det. Og jeg håper virkelig at det her vil styrke deg, bygge deg opp, gi deg noe godt og være til oppmuntring for deg i hverdagen. Du bare kjenner at du vokser av å høre på det her. Så utrolig fint å ha deg med her i Herrens herlighet, i den familien her som vi er. Vi er jo en hel gjeng, vet du, som ser sammen og leser skriften, leser Bibelen og leser andakta. Og det er jo klart at følger du med på det her, så vil du få lest Bibelen på ett år, hele Bibelen, så det er jo fantastisk spennende. Så jeg er pumped up for det, og vi skal gå videre og dele her akkurat nå. Oppbyggelige vaner. Salme 119,56. Slik har det gått med meg, for jeg holdt dine befalinger. Dagens vers, Hebreerne 11,6. Uten tro er det umulig å være til behag for ham, for dem som kommer til Gud må tro at han er til, og at han er en belønner av dem som søker ham med iver. Dagens bibelkapitler er 2. Mosebok kapittel 20 og 21 og Markus kapittel 10. Vaner fungerer også i livet med Jesus. Det du ser på som viktig vil du prioritere, og det igjen vil gi deg fremgang. Skriften sier at Gud belønner dem som søker han med iver. Legger de inn gode vaner som handler om å etterhøye Guds rike, vil du garantert se positive resultater og velsignelse komme over ditt liv. I Galaterne 6, 7-8 står det om viktigheten av å så og høste. Dette indikerer at våre valg og vaner vil både få og ha konsekvenser. Dermed kan du legge din oppmerksomhet til å legge frem gode, gudgitte, himmelverdige vaner, som igjen vil føre med seg velsignelse over ditt liv. La dere ikke forføre, Gud lar seg ikke spotte. Det et menneske sår, skal han også høste. For den som sår i sitt kjøtt, skal høste fordervelse av kjøttet, men den som sår i ånden, skal høste evig liv av ånden. La oss så inn livet vårt inn i god jord. I skriften står det også at vi skal ikke bli trett av å gjøre det gode. Hebreerne 6,9. La oss ikke bli trett av å gjøre det gode, for i rette tid skal vi høste, hvis vi bare ikke mister motet. Når du lever dagliglivet ditt, tenk over vanene du har, og hvordan du kan forbedre de slik at du vil høste god frukt av det. Det kan være alt fra disiplin for bibellesing, gå på møter i menighet, og be til Gud selv, være et lys for andre. Ha dette i tankene. Få orden på dagliglivet ditt, slik at du steg for steg kommer tettere på Guds hjerte og mer inn i din gudgitte hensikt og kall. Gi ikke opp selv om du ikke ser øyeblikkelige resultater, for høsten kommer ikke øyeblikkelig, men over tid. Derfor, sett deg opp til suksess med gode gudgitte vaner og gi ikke opp. Spørsmål du kan stille deg. Hvilken av vanene dine kan du forbedre slik at de vil bære mer frukt? Hva slags nye vaner kan du tenke deg til å implementere inn i ditt Jesusliv? Ord fra Herren. Les det her som at det er Herren som snakker til deg direkte. Søk mitt rike, og du vil få alt i tillegg. Jeg er med deg i din hverdag. Jeg ser dine veier og dine utfordringer. Bruk tid med meg, og kom og sitt på mitt fang. Jeg vil styrke deg, oppmuntre og være der for deg. Jeg vet at livet krever mye av deg, men husk at jeg vil gi deg fred og bære de tunge byrdene for deg. Sett av tid til å søke mitt ord og mitt ansikt. Det vil styrke deg og gi deg kraft som vil bære deg gjennom dagen. Jeg elsker deg. Amen. Da har vi lest andakten her for i dag om oppbyggelige vaner, så skal vi bare ta litt tid og kommentere på det, så skal vi lese i skriften sammen. Så oppbyggelige vaner, det er altså vaner du har som bygger deg opp daglig, det vil si at du har vaner som gir god valuta for din tid. Det vi har som vi aldri kan få tilbake, det er tida vår. Tida går, klokka tikker, tiden går. Og derfor trenger vi å investere bra med tida vår og ha gode vaner. Legg det inn sånn at vi kan få lov til å bygge opp andre og bygge opp oss selv i hverdagen. Og salmen her så står det at slik har det gått med meg, for jeg har holdt dine befalinger. Så når du på en måte
befalinger her kan vi også tolke som gode vaner. Så når du på en måte holder gode vaner i hverdagen din, og du gjør ting hver dag, leser, du leser i Bibelen daglig, du ber daglig, du søker Gud daglig, du trener daglig, du gjør noe oppmuntrende daglig, du velger daglig å gjøre noe bra, så etter hvert som du daglig gjør de tingene her, så vil det etter hvert bli en høst ut av det, og så vil du så, og når du sår ut til mennesker, oppmuntring, smil, kjærlighet, godhet, fredstanker, så vil du også høste det du sår. Så det et menneske sår, det vil han høste. Og det er det som står i Galaterne 6:7-8. At la dere ikke forføre, Gud la seg ikke spotte. Det et menneske sår, skal han også høste. For den som sår i sitt kjøtt skal høste fordervelse av kjøttet, men den som sår i ånden skal høste evig liv av ånden. Så sår du i det negative kjøttet, så vil du høste negativitet og ødeleggelse og destruktivitet. Sår du positivt inn i ånden, så vil du høste åndelig velsignelse, godhet og velsignelse. Så du kan si det sånn at etter hvert så du lever livet, når du tar gode valg, så vil du se at velsignelser vil komme. Fordi at hvor er det velsignelsen ligger? Jo, det ligger i at det å søke Gud. Står i Hebreerne at Gud lønner den som søker han med iver. Altså når du er trofast i det du gjør, når du er trofast i kallet ditt, i livet ditt, i Jesus livet, med å prioritere Herren, så vil Gud lønne deg for det. Noen kan si at, nei, men kan Gud lønne noen for å gjøre noe? Man skal ikke arbeide for det her. Nei, nei, det er ikke det vi snakker om. Men det står i skriften at hvis man søker Gud over tid, så vil vi altså få det gode over oss. Vi vil altså merke det at Gud vil lønne oss når vi gjør det gode. Og så står det også i Hebreerne 6:9 at la oss ikke bli trette av å gjøre det gode, for i rette tid skal vi høste, hvis vi bare ikke mister motet. Så det er en ting her, å ikke miste motet, men det å virkelig ha fred for det man gjør, og være trofast i det, og så ta et skritt av gangen. Etter hvert som man tar et skritt, så vil man ta et tilskritt. Og hvilken av vanene dine kan du forbedre sånn at de vil bære mer frukt? Det er også et spørsmål å stille seg. Hva vaner du har som gjør at du kan få bære mer frukt? Og det kan være, la oss si, bønn. Hvordan kan du endre på den vanen? Kan det være at du skal stå opp litt tidligere på morgenen for å be, for å ha kvalitetstid med Gud? Skal det være at du kanskje bruker litt tid på kvelden før du legger deg til å være i Guds nærvær? På hvilken måte tenker du at det kan være ledelsen? Og hvilke nye vaner kan du tenke deg å implementere inn i ditt Jesusliv? Det kan være alt som, ok, nå skal jeg høre på god undervisning på nettet. Det kan være, nå skal jeg søke Gud for meg selv. Det kan være, nå skal jeg be. Det kan være, nå skal jeg hvile i Guds nærvær. Det kan være, nå skal jeg lese oppbyggelige kristne bøker. Jeg skal ta vare på kroppen min. Jeg skal ta vare på livet mitt, på relasjonene mine. Jeg skal ta vare på livet med Jesus. Og så bare tenker du på det her, at ting som du legger inn som en vana, når du har gode vaner, så vil det være med å høste en god høst i deg. Og det er det som er med en bonde, som for eksempel en potetbonde. Han sår, ikke sant, frø, og så høster han senere, når høsten er moden. Og da kan han på en måte få mye mer enn det han sådde. Så det som også er i det her er at du sår en del, men så høster du så mye mer enn hva du sår. Og så er det sånn, gode vaner gir gode resultater. Og som Hebreerne 6:9 sier, la oss ikke bli trette av å gjøre det gode. For i rette tid skal vi høste, hvis vi bare ikke mister motet. Så ikke mist motet. Vær oppmuntret, vær oppbygd, og gjør ting over tid. Og det er de tingene du gjør over tid, som vil vare, som vil stå ved, og som vil virkelig bære en sterk resultat inn i hverdagen og i livet ditt. Så det er noe å ta til seg og huske på. Så skal jeg be bønn, legge hånd på hjertet ditt hvis du vil det, så skal jeg be for deg. Kjære far, takk til for å være lytter, for å være seer akkurat nå. Jeg bare ber far at du skal fylle opp personen med din kjærlighet, med din dybde, med din godhet. Og jeg bare ber om at du bare viser, gir oppenbaring for hvordan gode vaner personen skal ha, hva gode vaner man skal gjøre, hva gode vaner man skal gå inn i, og at du er med, leder oss på veien, Herre. Far, jeg takker for at du er alfa og omega. Takk for at du er god konstant, Herre. Du er hele tiden tilgjengelig for å være med oss, Herre. Du er så fantastisk, Herre. Jeg velsigner Jesus i ditt mektige navn. Hver person som hører på det her, i Jesu navn, med kraft og for gode vaner til å søke ditt rike akkurat nå, Herre. Takk for det, Jesus. Amen. Amen. Takk og lov. Amen. Da skal vi lese i skriften, og vi skal lese videre i Markus kapittel 10.
Og så skal vi lese i 2. Mosebok, kapittel 20, 21. Så la oss blå om her til Markus, kapittel 10. Amen. Vi er jo her på den andre dagen i den andre måneden her det året, og i februar. Det er veldig fint, og da er det godt å få lese i skriften, fordi skriften er full av liv. Den gir kraft, den gir styrke, den gir dybde, den gir visdom, kjærlighet. Og vi skal lese om det at Jesus snakker om ekteskap og skilsmisse. Jesus velsigner små barna, alt er mulig for Gud. Og der Jesus også forutsier sin død enda en gang. Og at Jesus snakker om det med storhet i det å tjene. Så det er fint. Har du en Bibel? Finn det frem, så skal vi da lese sammen. Markus evangeliet, kapittel 10, ekteskap og skilsmisse. Så dro han bort derfra og kom til Judea-områdene på den andre siden av Jordan. Folkeskarene samlet seg igjen rundt ham, og han underviste dem som han pleide å gjøre. Fariseerne kom og spurte ham, «Er det tillatt for en mann å skille seg fra sin kone?» De spurte for å teste ham. Han svarte og sa til dem, «Hva har Moses befalt dere?» De sa, «Moses tillot å skrive et skilsmissebrev, og så la henne gå.» Jesus svarte og sa til dem, «På grunn av deres harde hjerter skrev han dette budet for dere, men fra skapelsens begynnelse gjorde Gud dem til mann og kvinne. Derfor skal mannen forlate sin far og sin mor og være knyttet til sin kone. Og de to skal være en kropp, så er det ikke lenger to, men en kropp.» Derfor, det som Gud har sammenføyd, det skal ikke noe menneske adskille. Da de var inne i huset, kom disiplene hans igjen og spurte ham om den samme saken. Så sa han til dem, «Den som skiller seg fra sin kone og gifter seg med en annen, begår ekteskapsbrudd mot den første. Og hvis en kvinne skiller seg fra sin mann og gifter seg med en annen, bryter hun ekteskapet.» Jesus velsigner de små barna. De kom til ham med små barn for at han skulle røre ved dem, men disiplene truet dem som kom med dem. Da Jesus så det, ble han svært sint og sa til dem, «La de små barna komme til meg, og hindre dem ikke, for Guds rike hører slike til. Sannelig, sier jeg dere, den som ikke tar imot Guds rike slik som et lite barn, skal slett ikke komme inn i det.» Og han tok dem i armene sine, la hendene på dem og velsignet dem. Jesus gir råd til en rik ung mann. Da han gikk ut på veien, kom det en løpende, knelte foran ham og spurte ham, «Gode mester, hva skal jeg gjøre for å arve evig liv?» Jesus svarte, «Hvorfor kaller du meg god? Ingen er god uten en, det er Gud. Du kjenner budene, du skal ikke drive hor, du skal ikke slå ihjel, du skal ikke stjele, du skal ikke vitne falskt, du skal ikke bedra, og hedre din far og mor.» Han svarte, «Mester, alt dette har jeg holdt fra min ungdom.» Jesus, som elsket ham, så da på ham og sa, «Du mangler en ting. Gå av sted og selg alt du eier og gi til de fattige, og du skal få en skatt i himmelen. Og kom, ta opp korset og følg meg.» Men han ble nedslått på grunn av dette ordet og gikk sorgfull bort, for han hadde store rikdommer. Alt er mulig for Gud. Da så Jesus seg omkring og sa til disiplene sine, «Hvor vanskelig det er for dem som eier mye å komme inn i Guds rike.» Disiplene ble forundret over ordene hans, men Jesus tok igjen til ordet og sa til dem, «Barn, hvor vanskelig det er for dem som stoler på rikdommer å komme inn i Guds rike. Det er lettere for en kamel å gå gjennom et nåløye enn for en rik å komme inn i Guds rike.» De ble svært forundret og sa til hverandre, «Hvem kan da bli frelst?» Men Jesus så på dem og sa, «For mennesker er det umulig, men ikke for Gud, for alt er mulig for Gud.» Da begynte Peter å tale til ham, «Se, vi har forlatt alt og fulgt deg.» Da svarte Jesus, «Sannelig sier jeg dere, det er ingen som har forlatt hus, eller brødre, eller søstre, eller far, eller mor, eller kone, eller barn,
eller åkrer, for min skyld og evangeliets skyld, som ikke skal få hundrefold igjen. Nå i denne tiden skal han få hus og brødre og søstre og mødre og barn og åkrer, sammen med forfølgelser, og i den tiden som kommer, evig liv. Men mange som er de første skal bli de siste, og de siste de første. Jesus forutsier sin død og oppstandelse enda en gang. De var nå på veien opp til Jerusalem, og Jesus gikk først. De var forundret, og mens de fulgte etter, ble de redde. Da tok han igjen de 12 til side og begynte å fortelle dem om alt som skulle skje med ham. Se, vi går opp til Jerusalem, og menneskesønnen skal bli overgitt til øversteprestene og de skriftlærde, og de skal dømme ham til døden og overgi ham til hedningfolk. De skal spotte ham og piske ham, og spytte på ham og ta livet av ham, og på den tredje dagen skal han oppstå igjen. Storhet i det å tjene. Da kom Jakob og Johannes, Zebedeus-sønnene, til ham og sa, «Mester, vi vil at du skal gjøre for oss det vi ber om.» Han sa til dem, «Hva vil dere jeg skal gjøre for dere?» De sa til ham, «La oss få sitte, en på din høyre side, og den andre på din venstre, i din herlighet.» Men Jesus svarte dem, «Dere vet ikke hva dere ber om. Er dere i stand til å drikke det beger jeg drikker, og bli døpt med den dåpen jeg døpes med?» De sa til ham, «Det er vi i stand til.» Da sa Jesus til dem, «Dere skal sannelig drikke det beger jeg drikker, og den dåpen jeg døpes med skal dere bli døpt med. Men å sitte ved min høyre og min venstre side kan ikke jeg gi noen. Det er for dem det er beredt.» Da de 10 hørte dette, ble de svært harme på Jakob og Johannes. Men Jesus kalte dem til seg og sa, «Dere vet at de som regnes som herskere over folkeslagene har fullt herredømme over dem, og deres mektige menn utøver makt over dem. Men slik skal ikke være blant dere. Den som vil være stor blant dere skal være deres tjener, og den av dere som vil være den første skal være alles slave. For menneskesønnen kom ikke for å bli tjent, men for selv å tjene, og for å gi sitt liv som løsepenge for mange.» Jesus helbreder den blinde Bartimeus. De kom så til Jeriko. Da han gikk ut fra Jeriko sammen med disiplene sine og en stor folkemengde, satt den blinde Bartimeus, sønn av Timeus, ved veien og tigget. Da han hørte at det var Jesus fra Nazaret som kom, begynte han å rope og si, «Jesus, Davids sønn, ha barmhjertighet med meg.» Det var mange som truet ham for at han skulle være stille, men han ropte bare enda mer, «Davids sønn, ha barmhjertighet med meg.» Så stanset Jesus og sa at han skulle bli kalt fram. Så kalte de på den blinde og sa til ham, «Vær vi godt mot, stå opp, han kaller på deg.» Han kastet av seg kappen, reiste seg og kom til Jesus. Så tok Jesus til ordet og sa til ham, «Hva vil du jeg skal gjøre for deg?» Den blinde sa til ham, «Rabuni, at jeg må få se.» Da sa Jesus til ham, «Gå av sted, din tro har frelst deg.» Med det samme kunne han se, og han fulgte Jesus på veien. Amen. Trulig, trulig sterkt å lese her, og bare ta noen få minutter og bare kommentere her det Jesus sier. Og vi bare ser her at Jesus velsigner de små barna. Altså Jesus sier at la de små barna komme til meg og hindre dem ikke, for Guds rike hører slike til i vers 14. Og det er noe han snakker om her, at barn, ikke sant, hvordan er det de tar imot? De tar imot ting veldig enkelt. Du forteller til et barn, så tror de på det. De tar det til seg. Og Jesus sier her i vers 15 at sannelig sier jeg dere, den som ikke tar imot Guds rike slik som et lite barn, skal slett ikke komme inn i det. Så vi trenger å ta imot Guds rike som et lite barn, og bare av og til høre det med seg, og bare slå av all fornuft i hodet vårt, og bare virkelig bare tro med hjertet, tro på Jesus, tro på skriften, tro på Bibelen, tro på det Jesus gjør, tro på løftene han gir deg. Vi mennesker skal alltid liksom analysere, og tenke ut, og finne ut av ting, og da kan vi gå glipp av det velsignelsen som ligger rett fremfor oss. Mens et barn liksom, hopper rett ut i ting.
Det ser vi også hvis det et basseng, liksom, så det unge og voksne. Det unge å hoppe rett ut i vannet, og voksne sånn her, oi, det kaldt, det må kjenne på vannet. Det litt sånn. Og vi ser også her at det står at alt mulig for Gud. Det veldig sterkt at alt mulig for Gud. For mennesker det umulig, men ikke for Gud, for alt mulig for Gud. Og det også viktig å vite at i livet ditt at alt mulig for Gud. Uansett hva, så kan du be om det, du kan tale det ut, og bare vite at ting mulig for Gud i Guds rike. Og så snakker Jesus også om her, om ekteskapet da. Han snakker om at man ikke skal skille seg, og at man skal ta et ekteskap veldig seriøst, og at Gud gjorde dem til mann og kvinne. Derfor skal mannen forlate sin far og sin mor og være knyttet til sin kone, og de to skal være en kropp, så det ikke lenger to, men en kropp. Derfor det Gud har sammenføyd, det skal ikke noe menneske skille. Så han snakker om det med ekteskapet, at det hellig, og det viktig. Så Jesus går inn på utrolig mange gode tema. Så ser vi også at det storhet i det å tjene, at den som vil være størst skal være minst av alle, og være en tjener for alle. Og så står det her at menneskesønnen kom ikke for å bli tjent, men for selv å tjene, og for å gi sitt liv som løsepenge for mange. Og den av dere som vil være den første skal være allers slave. Men slik skal ikke være blant dere. Den som vil være stor blant dere skal være deres tjener. Så vi skal være, har du lyst til å vokse i Guds rike og være en som har innflytelse, så er det snakk om å være tjenere for mennesker. Og ha et hjerte, et tjenende hjerte, et hjerte som ønsker å velsigne, et hjerte som ønsker å bygge opp, et hjerte som ønsker å gi, et hjerte som ønsker virkelig være med å kalle ut gullet i mennesker. Det er det vi ser her, at skriften kaller oss til å gjøre, at Jesus kaller oss til det. Og så ser vi også den kjærligheten Jesus har, hvor han bare helbredet Bartimeus som var blind da han kom til Jericho. Så kom Bartimeus til han. Han hørte at det var Jesus, og han ropte etter han, og Jesus lot han få lov til å komme, og så sa Jesus til den blinde, hva vil du jeg skal gjøre for deg? Det var veldig klart og tydelig at han var blind, men Jesus ville ha svaret, og han sa, jeg vil at jeg skal få se. Og så sier Jesus, gå av sted, din tro har frelst deg, altså gjort deg frisk, og med det samme kunne han se. Og han fulgte Jesus på veien. Så ofte i vår forstand, når vi kommer til Jesus, så kan det være så obvious, ja, Jesus, du ser hva jeg trenger. Men så er det sånn at Jesus ønsker, han spør deg, hva vil du jeg skal gjøre for deg? Og så kan du sette ord på hva du trenger gjennombrudd på. Du kan sette ord til Jesus på hva du trenger velsignelse på, hva du trenger skal skje i livet ditt, og hvordan du trenger at Herren skal være med og røre ved deg. Og det er en nøkkel å ta til seg og tenke på. Så det her var fint, og det var veldig oppmuntrende. Yes. Da skal vi gå til 2. Mosebok kapittel 20 og 21 og lese videre om Moses og Israelfolket som er i ørken. Det er så mye som er aktuelt av det vi leser der av kunnskap og visdom vi kan implementere i livet vårt også nå i den tida vi lever i. Det er fantastisk. Og her skal vi lese blant annet om de 10 bud som Gud gir. Han gir de 10 bud til menneskene. Du har jo hørt om de 10 bud, hva det er for noe. Også det at Moses skal være en mellommann mellom folket og Gud. Også ulike lover, blant annet. Lover om slaver, lover om drap og skader, lover om okse, og litt sånne her lover som er. Og det er jo klart at samfunnet er jo bygd på mye av de tingene som er snakket ut i skriften. Klart, nå er vi i den nye pakten, absolutt. Dette er den gamle pakten. Men man bare ser hvordan det bare kom frem, liksom, både orden på ting og velsignelse. Så det blir fint. Så da skal vi lese sammen i Bibelen Guds ord i skriften. La oss gjøre det. Yes. Andre Mosebok, kapittel 20. Herren selv gir de 10 Guds bud. Gud talte alle disse ordene og sa, «Jeg er Herren din Gud, som førte deg ut fra landet Egypt, ut fra slavehuset. Du skal ikke ha andre guder enn meg. Du skal ikke lage deg noe utskåret bilde, noen etterligning av noe som er i himmelen der oppe, eller på jorden her nede, eller i vannet under jorden. Du skal ikke falle ned og tilbe dem eller tjene dem, for jeg, Herren din Gud,
en nidkjær Gud, som hjemsøker fedrenes skyld på barna i tredje og fjerde slektsledd når de hater meg, og som viser miskunnhet mot tusen slektsledd når de elsker meg og holder mine bud. Du skal ikke misbruke Herren din Guds navn, for Herren vil ikke holde den uskyldige som misbruker hans navn. Husk hviledagen, så du holder den hellig. Seks dager skal du arbeide og gjøre all din gjerning, men den sjuende dagen er sabbat for Herren din Gud. På den dagen skal du ikke gjøre noe arbeid, hverken du, din sønn eller din datter, din tjener eller din tjenestekvinne, din buskap eller den fremmede som bor innenfor dine porter. For på seks dager dannet Herren himmelen og jorden, havet og alt som i dem, og han hvilte på den sjuende dagen. Derfor velsignet Herren sabbatsdagen og helligheten. Du skal ære din far og din mor, så dine dager kan bli mange i det landet Herren din Gud gir deg. Du skal ikke drepe, du skal ikke drive hor, du skal ikke stjele, du skal ikke avlegge falskt vitnesbyrd mot din neste, du skal ikke begjære din nestes kone, tjener eller tjenestekvinne, okse, esel eller noe som hører din neste til. Moses må være mellommann mellom folket og Gud. Hele folket var vitne til tordendrønnene, lynglimtene, lyden av hornet og røyken over fjellet. Da folket så det, skalv de og stilte seg langt unna. De sa til Moses, «Du kan tale til oss og vi skal høre det, men la ikke Gud tale til oss, ellers må vi dø.» Moses sa til folket, «Frykt ikke, Gud har kommet for å prøve dere, og for at hans frykt skal stå for deres øyne, så dere ikke synder.» Folket sto langt unna, men Moses nærmet seg den mørke skyen der Gud var. Loven om alteret. Herren sa da til Moses, «Dette skal du si til Israels barn, dere har sett at jeg har talt til dere fra himmelen. Dere skal ikke lage noen Gud ved siden av meg, hverken guder av sølv eller guder av gull. Et alter av jord skal du lage for meg, og på det skal du offre brennoffer og fredsoffer, småfet og storfet ditt. På hvert sted hvor jeg vil la mitt navn påkalles, skal jeg komme til deg. Jeg skal velsigne deg. Hvis du lager et alter for meg av stein, skal du ikke bygge det av hogget stein, for hvis du bruker meisel på det, har du vanhelliget det. Du skal ikke gå opp til mitt alter på trapper, så ikke din nakenhet skal bli blottet over det. Kapittel 21. Loven om slaver. Dette er de lovbestemmelsene du skal forelegge dem. Hvis du kjøper en hebraisk slave, skal han tjene i seks år, men det sjuende året skal han få gå og være fri uten å betale noe. Og hvis han kommer inn alene, skal han få gå alene. Hvis mannen har en kone, skal hun også få gå fri med ham. Hvis hans herre har gitt ham en kone, og hun har født ham sønner eller døtre, skal hans kone og barn tilhøre hans herre. Han skal gå fri alene. Men hvis slaven uttrykkelig sier, «Jeg elsker min herre, min kone og mine barn, jeg vil ikke gå og være fri», da skal hans herre føre ham fram for Gud. Han skal føre ham til døren eller til dørkammeren, og hans herre skal stikke en syl gjennom øret hans. Da skal han tjene ham for alltid. Hvis en mann selger sin datter som slavekvinne, skal hun ikke få gå, som de mannlige slavene gjør. Hvis hun ikke er til behag i sin herres øyne, som har tatt henne ut til seg selv, da skal han la henne kjøpe fri. Han har ikke rett til å selge henne til et fremmed folk, ettersom han har gått svikefullt frem mot henne. Hvis han har hatt henne ut til sin sønn, skal han behandle henne slik bestemmelsene gjelder for døtre. Hvis han tar en kone til, skal han ikke skjære ned på maten eller klærne hennes, eller den ekteskapelige retten hun har til samliv.
Hvis han ikke lar henne få disse tre rettighetene, da skal hun få gå og være fri uten å betale noe. Loven om drap og skader. Den som slår et menneske så han dør, skal sannelig dø. Men hvis han ikke lå i bakhold, men det var Gud som overga ham i hans hånd, da skal jeg utpeke et sted for deg som han kan flykte til. Men om noen handler med overlegg for å drepe sin neste med list, da skal du ta ham bort fra mitt alter for at han skal dø. Den som slår sin far eller sin mor skal sannelig dø. Den som bortfører et menneske og selger ham, eller om han blir funnet som fange i hans hånd, han skal sannelig dø. Den som forbanner sin far eller sin mor skal sannelig dø. Hvis noen menn tretter med hverandre, og den ene slår den andre med en stein eller med knyttneven, og han ikke dør, men blir sengeliggende. Hvis han står opp igjen og går ut støttet til staven sin, da skal han som slo ham frikjennes. Han skal bare betale ham for tiden han mister, og se til at han blir fullstendig leget. Hvis en mann slår slaven eller slavevinnen sin med en stokk, så de dør for hans hånd, skal han sannelig straffes. Men hvis han lever en dag eller to, skal han ikke straffes, for han er hans eiendom. Hvis noen menn er i slagsmål og skader en kvinne som er med barn, så hun føder for tidlig, men uten at det skjer noen skade, skal han sannelig bøtelegges, og han skal betale det kvinnens mann pålegger ham ut fra en utregning. Men hvis det skjer noen skade, da skal du gi liv for liv, øye for øye, tann for tann, hånd for hånd, fot for fot, brennemerke for brennemerke, sår for sår, skramme for skramme. Og hvis en mann slår sin slave eller slavinne i øyet og ødelegger det, skal han la slaven gå fri for øyets skyld. Hvis han slår ut en tann på sin slave eller slavinne, skal han la dem gå fri for tannens skyld. Lover om okse som stanger og om en brønn. Hvis en okse stanger en mann eller kvinne, så de dør, da skal oksen sannelig steines, og kjøttet på den skal ikke spises, men eieren av oksen skal frikjennes. Men hvis oksen hadde stanget flere ganger tidligere, og eieren var advart, men ikke har passet på den, og den har drept en mann eller en kvinne, da skal oksen steines, og eieren skal også dø. Hvis han har blitt pålagt en bestemt løsesum, da skal han betale den for å frikjøpe sitt liv, uansett hva som pålegges ham. Enten den har stanget en sønn, eller den har stanget en datter, skal han behandles etter denne lovbestemmelsen. Hvis oksen stanger en slave eller en slavinne, skal eieren gi deres herre 30 sjekel sølv, og oksen skal steines. Hvis en mann lar en brønn stå åpen, eller en mann graver opp en brønn og ikke dekker over den, og en okse eller et esel faller i den, skal eieren av brønnen godtgjøre det. Han skal gi dyrets eier penger i erstatning, men det døde dyret skal være hans. Hvis en manns okse skader en annen manns okse så den dør, da skal de selge den levende oksen og dele pengene. Den døde oksen skal de også dele, men hvis det var kjent at oksen hadde stanget flere ganger tidligere, og eieren ikke hadde passet på den, da skal han sannelig erstatte oksen med en annen okse, og det døde dyret skal være hans. Amen! Så bra, så sterkt av deg å følge med her. Og jeg tenker på det vi leste her i kapittel 20 med de 10 bud som Gud selv ga. Og det er jo noe som er veldig essensielt i kristendommen, kan du si, de 10 bud også. Som man snakker om det med at jeg er Herre din Gud, du skal ikke ha andre guder enn meg. Du skal ikke lage noe utskåret bilde. Og det at du skal ikke misbruke Herre din Guds navn. Du skal holde i hviledagen hellig. Ære din far og din mor, ikke stjele. Ikke avlegge falsk vitnesbyrd. Ikke be i nestes hus. Nestes kone, og så videre. Og det er jo noe som taler til oss her, som er en del av Guds karakter også, med væremåte, og så videre. Og vi ser her også at skriften er kraftfull. Men det er jo klart at det her, det vi leser om her, det er jo i Moseloven, i det gamle testamentet, i jødedommen, så vi leser opp akkurat det her, det med loven om slave, loven om drap, og okse, og alt de tingene her.
Og det som så utrolig fint med Jesus når han kom til jorda, det var jo at han sa at jeg kom ikke for å oppheve loven, men for å oppfylle det. Og han oppfylt loven. Så ønsker vi å se på Guds karakter, på hva Gud tenker om ting, så må vi se på Jesus sitt liv i form av det nytestamentlige øyet og brillet. Og se der på Jesus sin karakter, Jesus sin væremåte. Hva var det Jesus gjorde for noe når en kvinne ble grepet i hor, ekteskapsbrudd, mens hun drev på? Da kunne hun ha blitt steinet, ifølge Moseloven, så kunne hun ha blitt steinet, hun skulle ha blitt steinet. Men Jesus, han sa til dem at den som uten synd, han kaster den første steinen. Og etter at de forlot henne, en etter en, alle sammen, så sier Jesus til kvinnen, «Hvem er det som fordømmer deg?» Hun sa, «Ingen». Så sier han, «Ikke jeg heller fordømmer deg, men gå av sted og synd ikke mer». Så vi ser at Jesus, ikke sant, han kom med nåden. Han kom med sannheten i det hele. Men det vi også ser her i Mosebøkeren, så ser vi at hvordan Moses, han er jo leder for den Israel-folket, og det er stor, stor flokk med menigheten med folk. Det er over 600 000 der, og det er mange alt styr på. Og det er klart at Gud ga kunnskap også i forhold til det her. Og han utvalgte seg det jødiske folket, og skilte dem ut fra hele verden. Og det er jo fra det jødiske folket at Yeshua, Jesus, er fra. Og det står også i skriften at frelsen er fra jødene, i flertall. Altså det er fra jødene. Og at man da også står i gjeld for jødene, for å velsigne Israel, for å velsigne jødiske folket. Og vi vet at i jødedommen, når det er snakk om det med utvandring av Egypt, så er det den jødiske påsken som feires, og da minnes man de hendelsene her, man minner seg det Gud gjorde av utførelsen av Egypt, og de ulike matene man spiser, og så videre. Så det er så viktig å ha hjertet på plass og velsigne det. Og så er det klart at de ti bud, det er absolutt noe som er veldig relevant til oss som troende. Vi skal på ingen måte misbruke Guds navn, vi skal ikke begjære vår neste, hverken eiendom eller kone og så videre. Og vi skal ikke ha andre guder enn Gud, det er veldig viktig. Så, og vi skal også gjerne det med å holde hviledagen hellig, som også er at vi mennesker er skapt sånn at går vi på autopilot hele tiden, du, uten pause, så knekker vi sammen til slutt. Vi trenger å hvile, vi trenger å hente oss inn. Så Gud har skapt oss på den måten at 6 dager skal vi få lov til å arbeide, til å gjøre det vi gjør, og på den 7. dagen skal vi hvile og hente oss inn, og ha en hviledag så vi får lov til å hvile, og helliggjøre den dagen fremfor Gud. Og det er veldig fint. Og vi ser jo da i forhold til mange gudstjenester som er på lørdager, på sabbaten, og en del har det jo også på søndagen, som en hviledag da. Men jeg tenker at har man en dag i uka som hviledag, og bare prøver å praktisere det i hjertet, så er det en livsstil som vi har med å hjelpe en i hverdagen også, og styrke en. Så ta til deg det her, og husk at Gud hadde glad i deg. Han har planer for deg, han ser deg, du er viktig for han. Og jeg glemmer til å fortsette videre i Moseloven. Vi skal være med Moses ganske lenge nå de neste dagene og ukene. Og det er veldig mye spennende på det overnaturlige som skjer, og englebesøk, og Guds åpenbarelse som han gir til Moses. Den nære kontakten som Moses hadde med Gud, at han fikk stå ansikt til ansikt med Gud, det er utrolig, utrolig mektig. Så, amen, priset være Gud. Yes, så tusen hjertelig takk for at du har vært med og følt her på oppmuntringen her i Herrens herlighet. Hvis du har lyst til å holde kontakt med meg på e-mail og være med der og skrive inn oppmuntringer, skrive inn forbønn og så videre som du trenger, så kan du bare trykke på den koblingen som heter danielhaddal.com her, og så kan du skrive inn ditt navn og din e-mail, så vil jeg da legge deg til der, så kan vi holde kontakt over e-mail, og du kan få masse oppmuntringer som blir sendt der, som kan være veldig oppbyggelig for deg. Og så husk at, og bare vær oppmuntret i det her, og husk at du kan fortsette å lese skriften. Du kan fortsette å søke Gud på egen hånd, fordi Gud skal gi deg sitt rike. Så vær rikelig velsignet, og gjerne del videoen her hvis du har lyst til det, og del podcasten, og ha det godt så lenge, og Guds fred må være rikelig over deg, så ses vi. Ha det godt.